bygget er fra 1968 eller 69 åpnet. Si om kantina, det er jo at den var jo mye lengre. Store krefter, det var noen himlinger her og sånn, den kom ned. Startet vi ut fra en sånn situasjon som dette? Det har ingen konstruktive skader, så det står like godt som når det ble bygget. Og vi har hatt målestasjoner rundt bygget, og det er ikke registrert asbest som er noe å snakke om noe sted. Ingen fare for omgivelsen. Så ser man jo litt sånne gamle minner. Da har denne etasjen vært gjennomsøkt. Her er det to Picasso-motiver som dere alt har sett. Fiskerne her, og stranden der borte. Det var ferdigstøpt, så var den sånn. Og så er det da kunstnerne selv som har sandblåst veggene. Og nå er vi der vi er. Nå står bygget bare og venter på en god plan. Dette skal jo stå.